Og se på den spreke karen der da. Hvor er deg det da? Det er sikkert meg. Det er deg. Kom på haugen. Festlig. Søtsaker inn her, står det. Hva sa du? Søtsaker inn her. Han samler inn søtsaker. Mm. Og der vet vi hvem som er hvem. For der står det dronning, konge. Og der står det kronprins og kronprinsesse. Her er en optimistisk tegning. Det blir bra, står det. Det liker vi. Ja, det liker vi. Og det blir det. Selina fra Ila skole. Det blir bra. Tusen takk til alle barna som sendte inn tegninger i fjor som ble levert til kongen og dronningen om deres opplevelser av 17. mai. Nå er det sånn at mange av de tegningene har nå blitt en utstilling her i Slottsparken og som viser virkelig barnas glede og begeistring over 17. mai. Skal vi takke for alle fine tegninger? Og vi håper at tidene normaliserer seg, så vi ses på Slottsplassen til neste år. Og da skal du myldre av barnene på Slottsplassen, og vi skal vinke veldig ivrig.